Nå har Lilly nettopp ropt, og nå har jeg en mistanke om at det har skjedd et eller annet. Hvor er du den, Lillian? Jeg inne på soverommet i lugaren. Hvordan har du klart å bli borte her inne? Jeg skal sjekke hvorfor det var fuktig. Og da måtte jeg sjekke om det var vann. Så du er under madrassen? Ramler madrassen over? Ok. Ja. Og her er det helt tørt. Ja, ja. Vannet kommer ikke fra havet, det kan jeg være trygge på. Men moro da, du forsvant rett og slett. Jeg forsvant. Jeg hadde ikke kjent, det var sånn tung. Jeg er så tung den madrassen. Men saken er altså at det har vært vann under madrassen. Det er fukt der. Og på plata, men det kommer ikke ovenfra, og det kommer ikke nedenfra, og jeg har ikke tisset på meg når jeg sover. Her vet du, er det vått. Ja. Så hvordan kan det være det? Det er bare på din side. Jeg synes det er litt rart. Ja, jeg skjønner at du synes det, men det er jo ikke noe vann i taket, og det er ikke noe vann langs veggene, og det kommer ikke noe vann opp nedefra. Båt og vann. Hand i hand. Hva skal vi gjøre da? Nei, altså jeg har jo bare konstatert at sånn er det, og gått videre og gjør andre ting. Jeg skjønner at du dveler ved det, og det er jo for så vidt fint det, men jeg tørker det opp og ser om det kommer tilbake, ikke legge ned på madrassen. Jeg tror, altså vi vet jo, vi husker jo fra episoden på Kjerringøen, at vinduene stod oppe, og det regnet inn, da var det jo vann nedover hele her. Det kan ha glidd ned der og bare blitt innestengt der, det vet jeg ikke. Det høres jo rart ut over så lang tid, men ja. Ja, jeg holder meg til min teori. Ja, ikke sant. De er fine sånn. Ja. Prosjektet mitt er at jeg skal ha Apple TV-en på denne TV-en. Apple TV-en må ha 220 volt. Jan har jo skaffet 12 volts 32-tommer TV, det er jo kjempefin. Med biladapter til den. Men nå har jeg skaffet sånn. Så setter vi TV-en inn der. Og så setter vi den. Power inverter. 150 watts, for da går den inn i 12 volt der. For en TV, den TV-en der skal trekke typ 35 watt, maksimum 60 watt, maksimum. Men Finlux skriver at trekket er 30-35 watt. Apple TV trekker bare 10-15 watt. Det vil si at jeg trekker totalt 50 watt på den der, og da har jeg god klaring på den som er 150 watt. Jeg har prøvd å lade Mac'en med den. Det går ikke, for da går det mye mer enn 150 watt selvfølgelig. Men her har jeg funnet et bruksområde til den, og hvis jeg får koblet til Apple TV-en, så har vi plutselig alle abonnementene våre. Nå ser ikke vi på TV når vi er ombord om sommeren, men veldig greit når vinteren kommer kanskje. Vi får se om jeg får det til. Nå fikk jeg festet den. Så da har vi altså fått opp den. Og nå sitter den sånn at vi kan klappe sammen TV-en. Vi får den inn til veggen. Her har noen tenkt. Og denne gangen var det meg. Jeg har fått festet inverter. Jeg har 12 volt til både TV-en og inverteren. Jeg har i dag også byttet ut regulator på gassen. Det tror jeg var lurt. Nå fungerer det igjen. Der begynte det å bli, det fungerte innimellom, og så plutselig så kom det ikke gass. Der var det pinnen i regulatoren som ikke hadde kraft nok til å dytte ned denne gassutløseren i midten av koblingen på propanflaska. Og så har jeg vært og pantet propan i dag på Plantasjen. Kjøp 2, få 3. Og så driver vi med storrengjøring i og med at høstferien ble avsluttet litt før den skulle. Men nå skal jeg gå på Apple TV-jakt, og så skal jeg gjøre ferdig det der, og så skal vi gå videre til øvrige prosjekter. Fender-trekk med spesialdesignet logo. Og dette her er jo den perfekte julepresangen til båteiere. Det er høy kvalitet, det produseres i Europa,
Det skikkelig broderi, og ja, du trenger bare å sende meg en e-post også til hc@hcandersen.no og fortelle meg litt om hvilke fendere du har. Du kan gå inn på nettsiden vår, Lilly og HC, og lese om hvilke mål som trengs for at vi skal kunne lage dem helt riktig til deg. Og du kan altså brodere hva du vil, bortimot. Så fendertrekk, sikre deg årets beste julepresang, ta kontakt. Send en e-post i dag, så vi i gang. Jeg gleder meg til å høre fra deg. Det lørdag 4. oktober, og det storm i hele landet. Men her, som det alltid pleier å blåse, Ja. aldri vært så rolig egentlig her. Nei, det ikke noe spesielt, så det greit, Amy. Bare dra forbi. Helt greit. Ja. Vi har uansett fortøyd for ganske mye vind. Ny dag, nye muligheter til å finne feil, eller det motsatte. Ja, nå falt jo jeg nede under madrassen på lugaren vår i går. Så det var fordi at du skulle finne kilden til noe vann. Ja. Og den fant vi jo ikke. Nei. Men du satte opp til tørking, Ja. så nå vi bare veldig spente på om det har blitt vått igjen. Hvordan ser det ut? Nei, altså madrassene tørre. I går så måtte vi sjekke vinduene for å se om de også var ordentlig lukket, for det kan jo hende at det hadde kommet noe kondens og sånn derfra også. Nå det i hvert fall ikke noe der. Nei. Og Så- ikke noe på puttene, Nei, ikke så og mye. ikke noe i taket. Ikke noe i taket, skal vi kjenne. Og ikke noe på de treplatene. Det, min venn, betyr at vi har fått tettet det, fordi at det har jo regnet. Selv om Amy ikke kommer med store bølger, så har det jo pøsa ned Ja. i mange timer. Ja. Supert! Suksess! Suksess! Nå endelig lugaren vår tett. Hurra. Ja. Det har blitt bedre og bedre helt siden april, men nå det altså helt tett. Så bra. Så hyggelig at du ser på. Det er vi veldig, veldig glad for. Når vi først ombord, så har jeg et forslag. Hvilket forslag har du? Det at vi tar den lenge lovede gjennomgangen av teen. Ja, kan vi gjøre. Ja, for det jo sånn at dere har sett veldig mye av båten allerede. Men vi har jo sagt sikkert 10 ganger at vi skal gi dere en fullstendig gjennomgang, og noen har spurt etter det også. Hvordan ser det ut i det skapet? Hva det for noe der? Hvor mange køyeplasser det, og så videre. Da synes jeg vi starter bakerst. Ja. For det jo der badeplattformen En bitteliten badeplattform som altså ikke støpt i skroget, men som henger på som en egen enhet på noen veldig solide bjelker ut fra hekken. Og der det badestige. Og der det også en mulighet. Jeg tenkte vi kunne ta med litt om drømmene samtidig som vi går gjennom båten. Ja, super. Og jeg har jo en veldig tydelig drøm når det kommer til badeplattformen. Den må kanskje bli litt større, kjenner jeg deg rett? Tenk så gøy det hadde vært å hatt en jolle eller en liten vannskuter eller et eller annet bak der. Og det har jo ikke bare med vannsport og moro å gjøre, men også litt med sikkerhet å gjøre, for vi har ikke med oss noe flåte. Det burde vi hatt, det kunne vi hatt der oppe, og det jo alternativet. Men det hadde vært gøy. På Prinsessen vi den gang i tiden så hadde vi jo en liten steady bakpå der, med kran. Nå har jeg veldig lyst på heve-senke-plattform. Det veldig deilig, og så slipper vi å løfte så tungt. Ja, det får vi se på. Det høyt opp og langt fram, men det kan jo hende at vi får det til en dag. Så lurer noen på hva dette for noe, den kåpa over her, og det rett og slett utluftingen til motoren. Jeg vet ikke om du kan se det, men det altså en slisse opp der som går til, og da kommer vi til det første rommet, inn her. Og nå står det en grill der, det skal det jo normalt ikke gjøre, for her det lufting opp fra motorrommet. Det det også på den andre siden, Lilly, hvis du åpner der. Der det også en akterdekksdusj. Kan være kjekt å ha, og som dere ser så har jeg ikke fått vært med skurekosten inni her ennå, for det tenkte jeg vi skulle gjøre samtidig som jeg oppgraderer dusjhåndtak og fikser slangen og sånn. Og så det jo faktisk sånn at nå henger fenderne ute foran eller bak her. Det gjør vi jo ikke når vi kjører. Grunnen til at de henger her nå også fordi at vi synes det litt fin reklame for de flotte fendertrekkene våre. Ja. Kan du ta med det med en gang hvis ikke du har sett på oss før? Disse her kan vi lage til deg også. Det bare å ta kontakt. Adressen står på skjermen nå hvis du vil ha et tilbud på fendertrekk med broderi på. Hva som helst.
Vi ser her at der står ankervinsjen til hekkankeret. Jan som bygde denne båten bestilte dette her spesielt av en kar i Tønsberg-området som er spesialist på å, jeg tror det er laserskjæring, ja, men det vet jeg ikke, for jeg kan ikke noe om det. Men det har blitt veldig lekkert. Her inne sitter landstrømtavla med hovedstrømbryteren, og der er varmtvannsberederen. Den skal jeg skru av nå, for den trenger jo ikke stå på. Der er batteriladeren. Der er 220 volt stikk til denne varmtvannsberederen. En bereder som går på både gass og strøm. Men det er ikke noe strøm i det stikket. Jeg mistenker at den sikringen der er gåen. Da må vi nedi her, for her har jeg nemlig lagd en fikseløsning. Ok, Og for å åpne der, så går vi over der. Her inne, som vi ser, så er det start, batteri til motorene. Det er mange batteribrytere der, og så er det de to som løfter akterdekksplatene. Og da er det alltid litt spennende. Sånn ja, der kommer den. Her har jeg nemlig satt en sånn padde. Skal jeg ta mer? Neida, jeg trenger ikke det. Nå har jeg skrudd av den, så da har vi skrudd av varmtvannsberederen. Her nede sitter det finurlige lensesystemet til Jan med en stokk eller et rør til hvert lukkede skott fremover. Det betyr jo at hvis denne båten får bank i bordet, måtte alle gode krefter forbi et hull i skroget i et skott, så skal det altså ikke trenge seg videre i båten, men man kan gå hit og pumpe ut fra det skottet. Så er det batterirommet der, som dere har sett. Der nede har vi også montert tryggbåt. Og så er det batteriladeren. Og så er det litt forskjellig strømstyring og sånn. Og der nede sitter også E-føyen, som jeg er veldig, veldig glad i. Kjempefin løsning for å hele tiden ha topplada batterier. Ok. Det er bare å kjøre ned igjen. Da kjører jeg ned igjen, jeg. Ja, du er flink. Jeg krever høyere utdannelse for det. Og god tålmodighet, for det går jo ikke veldig fort. Det var det. Da kan jeg fortelle at neste skap, eller rom, der har tauslasken alle tauene sine hengende. Ja. Akkurat nå så tørker jeg et fendertrekk til en stor fender. Alt det våte henger ute og tørker, Ja. til det er fint å henge inn. Og så har vi gass her. 2 flasker. Og det er veldig behagelig når man skal lage kaffe og andre ting når vi er underveis. Og så har vi dette. Det er rett og slett lagring av landstrømskabel og så videre. Pluss at den ene dieselvarmeren sitter her som du hører, og den andre sitter på den andre siden, tilsvarende sted. Nå begynner det å regne. Her sitter akterkameraet vårt. Jeg skal si ryggekamera, ja. Bakkekamera. Og så er det sånn at du kan dra denne ut og sette på en kalesje. Ja. Men jeg elsker det stedet her, så vi skal ikke gjøre det før litt senere i høst. Nei, ikke sant. For når vinteren kommer, så er det superkjekt å ha det. Da slipper vi hele problemet med vann i kjelleren. Ja. Og vi sparer teakdekket vårt. Og i det hele tatt. Så det kommer etter hvert. Supert. Dere skal få lov til å komme inn. Og da har jeg juksa litt. Jeg har vært og tent på lys. Oi, oi, oi! Så hyggelig. Kom inn da. Du gjør det alltid så hyggelig, du Lili. Dieselvarmeren står på. Det er jo høst, og det betyr at man med båt, som med hytte og for så vidt også hjem, må tenke litt annerledes enn om sommeren. Blant annet må man tenke på temperatur og luftfuktighet. Så nå skal vi sette i gang denne luftfukteren i dag. Vi har ikke brukt den før. Det var Jan som kjøpte den i sin tid, og den fulgte med båten. Jeg tror det kan fungere fint til å holde et tørt miljø her. Og hvor skal den plasseres med tanke på at det er 17 meter båt? Jeg tror den skal stå midt i. Greit. Veldig mye av disse møblene var jo her når vi overtok båten.
Så jeg har bare satt inn 2 regissørstoler og noen kurver, bare for å gjøre det litt hyggeligere. Vi har jo lyst til å få en sofa, kanskje et skap, ja, litt forskjellig her. Ja, og det vi har snakket om da, det er en sofa som står der, og kanskje et skap som står der, med muligheten for å ha TV-en som kommer opp av det skapet, i stedet for sånn som det er nå, hvor TV-en henger der borte. Og i går så prøvde jeg å få en gammel Apple TV jeg hadde til å fungere på opplegget ved å koble på en 12-volts løsning. Det gikk ikke. Hvor mange Apple TV'er sa du at du prøvde å koble til? 2. Ja. Jeg prøvde å koble til 2. Ingen av dem fungerte, for de var fra 2010 og 2012. Så i dag så har det blitt innkjøpt en slik. Så den skal jeg koble opp etterpå og se om jeg klarer å få det til. Langs hele båten så er det skap. For å tenne lys i skapet så har vi et skap her. Ja, det er ikke så lett å se når det er lyst ute, men da er det ganske fine skap her som ikke vi har begynt å bruke til noe ennå. Og skapet du er i, det har blant annet en del Raymarine-komponenter. Der er VHF-en. Der er sonarmodulen. Så har jeg litt lagring. Jeg elsker puter. Ja. Og i tilfelle jeg kommer over en putemangel, Ja. så har jeg en ekstra der. Ja, strålende. Ja. Så sa vi jo at det er en dieselvarme på hver side, og da går rørene frem og splittes på forskjellige måter, og så er det en del utblåsninger helt fram på styrbord side, og tilsvarende på babord side. Og her er jo lemmen, som har vært treningssenteret mitt. Hvor jeg har løftet for at vi skulle sjekke det med å få diesel over fra reservetanken til hovedtanken. Ja. Tankene. Dette kan du se i en episode, da var vi vel i Skagen, da vi endelig fikk det til. Den ligger i spillelista sommeren 25. Så under her sitter den pumpa. Jan har jo lagd båten sånn at alle tanker, alt er tilgjengelig. Så overalt er det løftehåndtak, som gjør at skulle noe skje, så er det bare å løfte opp dørkplatene og heise opp og ut det man skal reparere eller erstatte. Ok, langs hele kanten så er det ganske dype hyller til lagring. Det er kjekt. Og litt ikke fullt så dype på motsatt side. Ja. Her er et ganske viktig skap. Er det lys i det også? Ja, kanskje det er det. Kanskje Tror det det. er akkurat det samme som det her. Ja. Så der, ja. Et lite barskaplys. Der står ginen fra Anholt. Der nede i hjørnet står den. Den er ikke rørt ennå i det hele tatt. Det må bli jul, det. Det blir til jul. Her ligger Trygg Båt mann over bord-knappene våre. Jeg liker gulvet veldig godt. Synes det er så fint. Belysningen i dette rommet er 4 sånne spotter. Og downlights. Og så har vi installert optisk og gassfølende røyk- og brannvarslere i hele båten. Mellom denne veggen og ytterveggen 220 kontakt og kleskroker. Det er så smart, det Jan tenkte på der. Fordi man kommer inn med jakker og sko og støvler. Og det å kunne bare inn med det, for man har jo ikke noe skap, så er det veldig plassbesparende og fint å få unna. Vinduer, gardiner og skikkelig solid bord. Og helt sikkert noen som er veldig nysgjerrig på fronten på denne boka. Det hadde i hvert fall jeg vært når jeg ser hva den heter. Skjønnhet til sjøs. Ja, vi må ha litt sånne coffee table books. Ja. Ja. Jeg tenker ikke på kaffe når jeg ser dem. Skal vi se lugaren, den ene lugaren? Ja, så klart skal vi det, for bak denne døren så skjuler det seg jo et lite bosted. Ja, her er lugaren til Herman, eldstemann. En dobbeltseng med Man må nesten se himlingen i taket. belysning. Og jeg tenker seilbåt når jeg ser denne himlingen, eller dette taket da. Håndarbeid deluxe av og ved Jan Kristoffersen. Den eneste runde åpningen, eller koøye, eller gluggen, eller hva du ønsker å kalle det, på styrbord side er der. Det er fint med ganske ståhøyde, eller cirka ståhøyde. Ytterst der kan jeg stå.
Det kan jeg jo ikke der inne, men det er jo bare å krype og legge seg. Ja. Supert. Da har vi sett det. Under madrassen er vanntanken den ene av 2. Tilbakemeldingen er at man sover godt der inne. Ja, Ja. Herman er jo veldig fornøyd. Og så syns de fleste, eller i hvert fall alle vi har hatt ombord, syns det er deilig å våkne et sted hvor at man skjønner hvor man er med en gang. Det at man Å ja, her er jeg i en båt. Ja. Utrolig lekkert med disse moderne båtene som har nesten et sånn penthouse-hotellrom. Men jeg liker at det skal være en følelse at du er på sjøen. 2 trappetrinn opp. Fortsatt kjempefin takhøyde. Her er det takvinduer. Akkurat nå så har vi på disse takgardinene. Jeg synes det er litt deilig at det skygger litt grann også. Og luka foran kan åpnes. Hele dette glasset Ja. går opp og forsvinner og legger seg opp på det glasset. Hev-senkbord. Litt i samme stil som bordet bak. Sofaen er digg. Ja. Høy rygg. Ja. Lett å ha oversikt. Også når vi er ute og kjører. Ja, det er hyggelig å sitte her da. Har pimpet opp litt med puter, men de fleste av putene er fra Jan. Og så er det litt dumt at gråfargen har blitt lilla, men sånn er det når solen står på, så det skal vi gjøre noe med. Etter hvert. Her er kjøleskapet. Og så kan man vippe opp setet. Og under her så er det en kjøl eller frys. Spørs hvor kaldt man setter det. Bom, bom. Sånn. Og så er det da deilig plass til å jobbe når man lager mat. Og så har vi 2 bluss som går på gass. Og vi har også stekeovn som går på gass. Jeg har låst fordi vi har vært ute i bølger. Ja. Og så er vi glad i god kopp kaffe. Så den har vi her, og den passer perfekt i den slissa. Og så er det bare her et sted hvor vi har såpe, søppel, ja, litt forskjellig. Dobbeltvask. Både ferskvann, kaldt og varmt, og saltvannspumpe som trekker vann rett inn utenfra. Og det er klart, det er praktisk, men det medfører jo også at det blir litt stygt da, for saltvann har jo sin påvirkning på metaller. Og så er det kjøkkenoppbevaring. Ja, her oppe er det skap, og der inne sitter Røymarin, jeg tror kanskje det er GPS-boksen. Dette er godteriskap. Se hvor mye godteri vi har nå. Oi, ja, Oi, oi, masse redningsselskapet-drops. Ja. Og så er det tilsvarende med skap her. Her er kaffeskapet vårt. Det er vel ikke så mye kaffe igjen heller, tenker jeg. Sånn på slutten av Nei, sesongen. ikke så veldig mye. Det var litt da. Ja, og så har vi skapet som jeg liker så godt, for her har jeg muligheten til å vinne over Hans Christian. I Ja. både stigespill, kortspill, ludo, hva vet jeg. Ja, så er det også et skap her, men det har vi ikke funnet noe bruksområde for ennå. Så her er det så tomt. Det er veldig god plass. Lysbrytere her. Og også vifte. Ja, kjøkkenvifta, ja. Ja. Stemmer. Som sitter i en kombinasjon med en lampe her. Skuffene. Ja, skal vi åpne der også? Ja, litt grann bare. Ok. Rett og slett. Like skuffer nedover. Og så en stor gryteskuff her. Jeg har byttet en del av de. Den må Der. også byttes. Der er tørrvarene. Så er det veldig god plass også under sofaen der, med 2 store skuffer som er like den. Der har vi glass og dess like, og hva har vi der? Oppvaskhåndklær, fyrstikker, Ja, sånn var det. ting og tang. Så setter vi på plass styrestolen, og da har vi her bryterpanel og sikringer til flytting av diesel fra reservetank til hovedtank, ankerlanterne, navigasjon, kjøleboks, kjøleskap, pantrypumpe og sjøvannspumpe, altså ferskvannspumpa og sjøvannspumpa, altså masse belysning, motorrom, batterirom, tankrom, vindkjeller, markeringslys akterdekk. De er oppe under kanten bak der. Der tror jeg pærene har gått, eller en sikring, så det må vi Men fikse. kan ikke du prøve den der nå?
Kanskje den må stå på for at den her skal funke? Ja, nå funker den. Godt tenkt, Lili. Ja, Da må vi huske det neste gang det er mørkt og vi skal ha hyggelys der ute. det er koselig, for at det er ikke så voldsomt. Nei, Nei, så bra. skru vi da igjen nå. Ja. Så er det de røde nattlysene som dere så i den første episoden fra sommerferien i år, episode 32. Der tester vi disse, for der kjørte vi over natten til Marstrand. Det fungerer knallbra. Så er det ledige brytere. Ja, så det er det. Så på andre siden har vi styringen til E-føyen. Den står på automatisk, så det vil si at så fort vi er på landstrøm, så bruker vi ikke denne. Da er det jo batteriladeren som lader batteriene. Så fort vi ikke er på landstrøm og motoren ikke går, så setter denne i gang. Her er fjernkontrollen til gassdelen av varmtvannsberederen. Den har vi ikke fått til ennå. Her er ladedokken til Raymarine fjernkontrollen til autopiloten. Og vi har jo et enormt sterkt ønske om oppgradering av Raymarine-utstyret. Jeg har ikke fått brukt denne ennå, for den fikk jeg ikke montert før nå på høsten. Men jeg gleder meg til å teste den. Mulig at den også må oppgraderes, vet ikke. Så har vi Raymarine VHF-en, som henger her. Det er spørsmål om ikke den også på et tidspunkt må oppgraderes. Og så har vi styrbordtank og babordtank, diesel, voltmetere som faktisk ikke er koblet til. Janmar styrbordmotorinstrument, babordmotorinstrument, Raymarine autopilot. Alt dette har dere jo sett i bruk i episodene våre. Og skjermen. E65 tror jeg den heter. Veldig bra skjerm. Men 10-12 år gammel. Så har vi reservetanken. Det er jo 2700 liter kapasitet diesel her. Det er 800, altså 400 tror jeg, på hver av dagtankene, styrbord og babord. Hva blir det da? 1900 på reservetanken. Og så er det vanntanken. Instrumentbrytere, side power. Min favorittplass av alle plasser i hele verden er akkurat her. Joysticken, som jeg tester litt sånn innimellom, men som jeg bruker god tid på å bli venn med. Nå er det jo bare jeg som har førerkortet til å føre denne båten, men det hender jo når vi er sammen at du står her du også. Liker du det også? Jeg liker det godt. Det er god oversikt. Ja. Jeg vet at ikke jeg har lov til å kjøre den, men som regel så står jeg bare og holder utkikk. Ja. Har du sett planken? Planken som var med oss i Aksoparen i fjor sommer. Ja, jeg Har tror det fått var den. Lillesand vi kjøpte den. Ja, det tror jeg også. Har fått en helt naturlig plass her. Ja, rett og slett for å gjøre litt miljø. Ja. Jeg husker blant annet at vi spiste kreps fra Vronge på den på Høne, var det ikke sånn? Det kan godt hende. Foran på Aksoparen. Dieselvarmeren i denne båten? Ja. Det var veldig bra. Ja, jeg pleier å kjøre den så hardt at Lilly begynner å kle av seg og gjøre den igjen. Da skrur vi på lyset i vindkjelleren. Jeg skal bare vise en ting først. Ja. Jeg er jo analog. Kart. Og så har jeg alltid Fender-fargetrekk-sample. I tilfelle noen åpner opp glidelåsen. Fender-trekk! Ja, sånn som Christian gjorde. Ja. Ja da, ligger her. vi kan få se alle farger. Ja. Førstehjelpsskrinet var også der. Ja. Nå skal vi nemlig i vindkjelleren. Det er ikke så mye vind her, men det er et utrolig kjekt rom å ha. Her nede kan vi nemlig lagre alt det vi ikke trenger å ha tilgjengelig med en gang. Som for eksempel vannstøvsugeren vår. Remedier til å gjøre rent båten. Litt varme pledd til utelivet. Kaffelagere. Vasketing. Og faktisk også bitte litt vin. Et utrolig kjekt rom. Da vi var og så på båten, så tenkte vi ja, ok. Trenger man det da? Ja, det gjør man. Lagring får man aldri nok av. Og her ser du, som jeg nevnte, styrbord vanntank ligger her. Babord vanntank tilsvarende der. Her, under førerposisjonen, har vi plass til støvsugeren. Skal jeg tro den var lagd for det. Okidoki. Ja. Vi går ned. Hvor mange sengeplasser er det? Ja, nå har vi sett 2 av dem. Og det er 4 til. Skal vi begynne foran? Dette er Hans Christian Amins lugar.
Her er det deilig stor seng. Det ser litt sånn kort ut, men det er det ikke. Når Hans Christian legger seg her, så er det god plass. Og så er det fine oppbevaringsmuligheter. Liker de der treveggene opp langs siden. Og så måtte vi ha et par-tre puter da. Og også 2 gode skap. Hvis man skulle være uheldig og skal trenge nødutgangen, eller luka i taket, så har vi stige her. Et veldig pent tilbehør til den lugaren her. Praktisk sak å ha da, hvis man skal opp av det vinduet. Slik ser det ut i skapene. Man må alltid ha med en dressjakke når man er på tur med Lily. Ja, man må det. Og så er jeg på jakt etter, og jeg fant det faktisk, men jeg var usikker på bredden, en form for garderobestang. Så fint med lys da. Det var bra. Du kan ha ståid og... Ja, jeg er så glad for det. Ja. Og hvis man synes det er litt mørkt, så er det altså mer lys. Ja. Så kan du gå i dusjen. Da tar jeg dusjen da. God størrelse på badet. Bra med skapplass her også. Litt lite speil, også litt høyt oppe for de som er 1,65 eller 67 som det står i passet mitt. Og så er det dusj. Og her har vi ikke hengt opp dusjstativet ennå, fordi her er alt helstøpt. Og vi skal være helt sikre på hvor vi skal henge det stativet før vi begynner å klistre opp noe. Jeg liker gulvet. Her har den den type stang som jeg er ute etter i skapene, som altså er til å bare strekke ut mellom veggene. Så vi finner det nok. Liten hylle til å ha Lillys såper og HCs såpe. Toppe. Sånn er det. Og så er det så deilig, for det er utblås på den dieselvarmeren under her. Så derfor er det godt og varmt å stå og dusje. Ja, hvor er den henne? Den er under her. Å ja, der oppe, ja. Og da kommer det ikke vann inn heller, så det er helt nydelig. Ja, alt er tenkt på. Det er, vi kan skryte av det, for det er ikke vi som har gjort det. Det er Jan som har gjort det. Han har altså bygd en helt utrolig båt som vi bare blir gladere og gladere i. Her også så har han plassert utluftningen her på dieselvarmeren. Det betyr at det er så deilig å være inne på gulvet. Også fint, med tanke på at ikke vi har lagt på noen tepper. Toalettet samler ikke støv. Nei, fordi det går helt inn til veggen bak. Ja. Her tror jeg på et eller annet tidspunkt at det kommer til å bli en sånn våtromstapet. Oi. Både her og inni der. Ja. Og du får nerver. Her da. Det kommer til å bli kjempebra. Ja, flott. Og så har jeg lyst til å ha et speil, båtspeil, her. Ja. Hvis det lar seg gjøre, at døra tåler det uten at det blir noen skjevheter. Og så er det digg med disse borrelåsene som man har satt på rundt alle dører. Ja. Gjør at det blir tett, og det ikke slarker når man driver og kjører i bølger. Det er helt strålende. Da er det siste døren. Ja. Kan ikke forstå hvorfor Sofie valgte seg dette. Nei. Kan det være fordi at denne lugaren har eget bad, eget WC og dobbeltseng? Jeg tror du har rett. Her også godt og varmt. God skapplass. Vindu. Hele veien. Håndarbeid til 1000. Og lille Sofies lugar. Samme fine taket som det er i Herman sin lugar. Ja. Og koøye på babordside. Litt nattbord. Og det samme her. Og sigarettenneruttak rundt omkring i hele båten. Og for en jente som både føner og krøller håret. 220 volt der. Store skap hele veien her også. Jeg tror at vi faktisk har rundet, ja. Ja, da er runden gjort. Håper du synes den var fin, den båten vår. Vi synes det selv, og det er altså ikke oss vi skryter av når vi sier at det er veldig bra lagd. Nei, altså... Det er Jan. Tusen takk, Jan. Du har tenkt På mange gode løsninger som vi har hatt stor glede av allerede, og som vi
skal fortsette å ha stor glede av. Og jeg tror også med Lillys skarpe hode at vi skal klare å ytterligere forbedre et par ting også. Ja, har masse fine planer, så jeg håper dere har lyst til å være med og følge oss på det også. Kunne godt tenke meg å åpne det opp her, men ikke som et bare tull, men kanskje en sånn ramme med noe kryss, altså jeg vet ikke. Det kan nesten se ut som et speil på et Gatsby-hotell. Ja. Men da betyr det at du ser gjennom, men allikevel så får du zoner. Og da er det litt enklere, kanskje, for kapteinen når han skal se bakover. Jeg har som sagt veldig, veldig lyst til å utvide Raymarine-parken, for jeg er veldig, veldig fornøyd med det, og jeg har snakket med så mange som mener at Raymarine har de beste prosessorene og raskeste og tyngste hardware. Skal vi det og gå for noe større skjerm, så kan det jo rett og slett hende at vi bygger om hele konsolen. At vi beholder dette her nede, men tar av dette, og tar av den, og forlenger den for eksempel. Mer sånn. Og for eksempel kanskje har en annen finish enn denne. Kanskje en litt sånn glossy svart, sånn at glasset på skjermen går i flukt med glossy svart plate for eksempel. Det synes jeg er veldig elegant. Eller bare i tre. Det er litt sånn som vi har sett i de nyere aksjeparene, hvor du nesten ikke ser skjermen når den ikke står på, og når den står på så er det veldig elegant. Det virker absolutt ikke som om det er det det blir når du ser dette. Ok, det som er målet og ønsket er at man skal få litt 50-talls Riviera-feeling når man kommer inn i båten. Derav ikke noe glass i toppen.